dag, folkens. Her sitter Abdur på. Det er en hulle, kan du si. Og så rett over der, det er Kjernungen. Og så på venstre side, det er Kjernungsvollen hytta. Å, herlig. Herlig. Og det er så mange mennesker som går rundt vann og oppover mot Kjernungen sportsstua og videre kanskje til Ullevålseter. Og på den siden, høyre siden, de går til Trevann sportsstua og videre. Abdur på Kjernungen i Oslo. Nordmarka i Oslo.